Hei! Vi vil nå vise et eksempel på hvordan du som billedkunstner fyller ut skattemeldinga med næringsspesifikasjon. I dette eksempelet har Una mottatt melding om at skattemeldinga er klar, og finner fram regnskapet for kunstnervirksomheten sin for året som har gått. Una har hatt salg fra atelieret sitt på 170 000 kroner, og salgsinntekter fra utstillinga på 180 000. Salgsinntektene er til sammen 350 000 kroner. Hun har hatt kostnader til diverse utstyr som pensler, maling og så videre på 30 000 kroner, og betalt kunstavgift på 10 000. Hun har også hatt kostnad til saldoavskrivning på atelieret sitt på 40 000 kroner. Regnskapet viser et overskudd på 270 000 kroner. Atelieret er en eiendel som per 1. inntektsåret har en saldoverdi på 1 million kroner. Hun har ikke hatt ansatte i året som gikk. Una har nå logget inn i skattemeldinga om å fylle ut næringsspesifikasjon som en del av skattemeldinga. Una kan skrive næring i søkefeltet, og deretter velge inntekter, kostnader, formue og gjeld fra næringsvirksomhet, og gå til næringsspesifikasjon. Først må Una svare på noen spørsmål. Hun svarer ja på at det var aktivitet i foretaket i inntektsåret. Hun svarer nei på om foretaket hadde revisjonsplikt i inntektsåret. Nei på om foretaket hadde eiendeler veid 20 millioner eller mer, og nei på at foretaket hadde ansatte til sammen 20 årsverk eller flere. Hun trykker deretter gå videre. Hun svarer ja på om foretaket hadde salgsinntekter på mer enn 50 000 kroner i inntektsåret. Una velger annen næring på spørsmål om hva foretaket hovedsakelig driver med. Videre svarer Una nei på om foretaket har utbetalt lønn til ansatte. Fordi hun har et atelier, trykker hun ja på at foretaket hadde varige og betydelige eiendeler. Lager av egenprodusert kunst er ikke definert som varelager, og Una svarer nei på spørsmål om foretaket hadde varebeholdning. Til slutt trykker hun på gå til næringsspesifikasjon. Først vil Una legge inn inntektene hun hadde i virksomheten, og trykker på legg til salgsinntekter. Una sjekker spørsmålstegnene for informasjon og hjelp, og legger deretter sum salgsinntekter på 350 000 kroner inn i feltet 3100, salg og uttak med 0% MVA, og trykker OK. Har du andre inntekter i næring, kan du trykke på se hva du kan legge til, og legge til feltet som gjelder for deg. Vær oppmerksom på at hvis du har mottatt arbeidsstipend eller garantilønn fra staten, vil dette være forhåndsutfylt i et eget kort under temaet arbeid, trygd og pensjon. Denne inntekten skal ikke føres i næringsspesifikasjon. Deretter skal Una legge inn kostnader som hun har hatt, og som er knyttet til næringsvirksomheten. Hun finner kortet for varekostnad enten ved å bruke søkefeltet, eller ved å trykke på knappen se hva du kan legge til, og velge varekostnader. Og legge inn kostnadene på 30 000 kroner hun har hatt til varekjøp, maling, pensler, lerret og så videre, i feltet 4005 varekostnader inklusiv endring i beholdninga. Deretter trykker hun OK. Så skal Una legge inn betalt kunstavgift som kostnad. Hun trykker på se hva du kan legge til, og velge andre driftskostnader. Og legge inn 10 000 kroner i feltet 7700 andre kostnader. Så trykker hun OK. Deretter scroller Una ned til tema driftsmidler for å legge inn fradrag for saldoavskrivninger på atelieret. Hun kan trykke på se hva du kan legge til, og velge saldoavskrivning av driftsmidler, men hun finner kortet her. Og trykker på legg til saldoavskrivning på driftsmidler. Una velger saldogruppe H, som atelieret hører inn under. For å kunne identifisere driftsmiddelet fra år til år, må hun fylle inn et kjennemerke. Hun kaller atelieret mitt atelier. Hun må også fylle inn beskrivelse av driftsmiddelet. Dato for anskaffelse 1. januar 2021, og inngående verdi som var 1 million kroner. Una må fylle inn sats for avskriving, og finne satsen ved å trykke på spørsmålstegnet. Saldogruppe H har maks avskrivningssats på 4%, som hun fyller inn i feltet. Saldoavskrivning blir automatisk beregnet til 40 000 kroner,
Beløpet for utgående verdi, 960 000 kroner, blir automatisk oppdatert, og dette beløpet blir inngående verdi neste år. Una må også oppgi om hun fortsatt eier driftsmiddelet, og velge ja. Una har fylt ut det hun trenger å trykke OK. Hun ser nå at opplysningene er kommet med i kortet saldoavskrivning av driftsmidler. Hvis hun hadde hatt flere driftsmidler, kunne hun ha lagt til saldoavskrivning her, eller oppgitt andre opplysninger under temaet driftsmidler her. Når Una har lagt inn alle opplysningene for næringen, scroller hun ned til oppsummering av næringsspesifikasjon. Hun sjekker at dette stemmer med regnskapsoversikten, så trykker hun på tilbake til skattemeldingen. Saldoverdien på atelier vil ikke bli overført fra næringsspesifikasjon til skattemeldingen. Det er fordi eiendommen skal føres direkte i skattemeldingen med en annen formuesverdi. Eiendommen er ikke forhåndsutfylt i hennes skattemelding, og Una legger den til ved å skrive eiendom i søkefeltet. Og svare på alle spørsmålene, sånn at formuesverdi blir beregnet og registrert i skattemeldingen. Una sjekker at overskuddet fra virksomheten er ført til skattemeldingen, og ser at riktig sum er beregnet i næringsinntekt og personinntekt. Una kontrollerer at skattemeldingen er riktig utfylt, og trykker deretter på «Jeg har sjekket, send inn», og igjen på «Bekreft og send inn skattemeldingen». For mer veiledning og hjelp, se skatteetaten.no/billedkunstnere. Lykke til!